Hei, her står jeg med tre vinterprodukter eller høstprodukter som er spesielt for hytta. Og først vil jeg begynne med å presentere den som heter GSM Ute. Det er en GSM-sender som er beregnet for steder der det ikke finnes strøm, for eksempel 230 volt eller 12 volt. Du har fire batterier, så den har batteridrift på ca. 2 år. Du setter den opp med SIM-kort, du setter på lokket, og du kan legge den fra deg der du ønsker, både ute i naturen eller på hytta der det ikke finnes strøm. Den varsler deg når den har en vibrasjonsdetektor i seg. Så når den vibrerer, så sender den en SMS. Kan sende opp til 10 telefonnummer, og du kan definere teksten. Og det finnes også muligheter til å sette inn en mikrofon, slik at du også kan lytte inn og høre hva det er som skjer. Så den her kan brukes til alt mulig, septiktankovervåkning for eksempel. Så når septiktanken blir full, så gir den en varsling at den må tømmes. Så den bør du prøve. Så har vi heatlinken, som er i ny utgave. Du kjenner sikkert heatlinken fra før, men det som har kommet noe nytt nå er at den kan ha 4 ulike temperatursoner som kan styres individuelt. Så når du reiser på hytta, så kan du slå på, la oss si du synes at det rekker med å slå på komforttemperaturen i stua når du kommer opp, så kan du bare gjøre det heat on zone 1 for eksempel, eller du kan slå på alle 4 zonene, og du kan ha differensialt, og det kan du gjennom at vi har nå en trådløs temperatursensor, så du kan altså ha 4 slike trådløse temperatursensorer. Og da kan du knytte da et antall sånne trådløse kontakter til den temperatursonen. Så for eksempel da, temperatursonen, du kan ha en temperatursone der du har vann i hytta, for eksempel. Og alle da kontaktene som hører til den, definerer du da med den ene kanalen. Og så kan du ha altså opp til 4 forskjellige kanaler. Vi har laget noen pakker av den, som du ser på hjemmesiden vår. En pakke med to plugger og den og heatlinken, og så finnes det også en pakke da med dette her, også med innbruddsalarm. Det har du sikkert sett, trådløse detektorer, magnet IR kontakt og magnetkontakt og sånn fjernkontroll. Så det blir en type av en kombinert varmestyringspakke og sikkerhetspakke. Så er det jo det store produktet, eller i størrelse, det er TR4, som er storebroren til heatlinken. Den har vi en sånn fin, vanntett skap som du kan bruke, eller så kan du sette den i sikringsskapet på hytta. Og det denne gjør i forhold til heatlinken er at her styrer du kursene i stedet for at du styrer bare selve pluggene til panelommene. TR4 og heatlinken er jo veldig fleksible, de kan programmeres til mye. TR4 brukes jo veldig mye til overvåkning av serverrom, av kjøl- og fryserom og den slags, men kan også da brukes til samme måte som ring hytta varm opplegg, da, at du sender en tekstmelding og slår på varmen før du kommer opp på hytta. Så dette er 3 stykker høstprodukter som du absolutt bør prøve ut. Takk.